Ja, og det løsner i sin helhet. Det er akkurat, det er helt magisk. Fifi-produkt! Stemmer det. Blir ikke lei av den jingeren der. Og den der må vi holde på. Fifi, altså. Og nå bare slenger jeg det på veggen bak meg her. Og der sitter den. Og der sitter den. Der sitter den. Spraylim er jo et kontaktlim. Ja. Og kontaktlim er jo, som vi vet, det påføres begge sidene. Vi kan ta det av igjen. Ingen limrester på veggen. Wow. Og kan ta den med oss i butikken. Så det er ganske magisk, synes du jeg. Her har vi laget vår egen post-it-lapp. Det er super magisk, spør du meg. Så hva er den andre? Jo, den andre supernice fordelen er byggskumkvalitetene. Så det er what you foam is what you get. Der har du nye slagordet. Ja, den må med. Ok, men passer den her til da, at alle typer byggskumbokser, eller? Jeg har lyst til å si ja, men kun til de som er beregnet for å bruke med byggskumpistol.